Pass dere for å forakte en eneste av disse små. For jeg sier dere, de har sine engler i himmelen, som alltid ser min himmelske fars ansikt. Menneskesønnen er jo kommet for å berge de bortkomne. Hva mener dere? Dersom en mann har 100 sauer, og en av dem går seg vill, lar han ikke da de 99 være igjen i fjellet, og går og leter etter den som er kommet på avveier? Og skulle han finne den, sannelig, jeg sier dere, da gleder han seg mer over denne ene enn over de 99 som ikke har gått seg vill. Slik vil heller ikke deres far i himmelen at den eneste av disse små skal gå tapt. Dersom din bror gjør en synd mot deg, så gå til ham og still ham til ansvar på tomannshånd. Hvis han hører på deg, har du vunnet din bror. Men hvis han ikke hører, skal du ta med deg en eller to andre. For etter to eller tre vitners utsagn skal enhver sak være avgjort. Hvis han ikke hører på dem heller, skal du si det til menigheten. Men hvis han ikke engang vil høre på menigheten, skal han være som en hedning eller toller for deg. Sannelig, jeg sier dere, alt dere binder på jorden skal være bundet til himmelen, og alt dere løser på jorden skal være løst i himmelen. Også dette sier jeg dere. Dersom to av dere her på jorden blir enige om å be om noe, hva det enn er, skal de få det av min far i himmelen. For hvor to eller tre er samlet i mitt navn, der er jeg midt iblant dem. Da gikk Peter til ham og spurte, «Herre, hvor mange ganger skal min bror kunne synde mot meg, og jeg likevel tilgi ham? Så mange som 7?» «Ikke 7 ganger», svarte Jesus. «Men jeg sier deg, 70 ganger 7. Derfor kan himmelriket sammenlignes med en konge som ville gjøre opp regnskapet med tjenerne sine. Da han tok fatt på oppgjøret, ble en ført fram som skyldte ham 10 000 talenter. Han hadde ikke noe å betale med, og Herren befalte at han skulle selges med kone og barn og alt han eide, og gjelden betales. Men tjeneren kastet seg ned for ham og bønnfalt ham. «Vær tålmodig med meg, så skal jeg betale deg alt sammen.» Da fikk Herren inderlig medfølelse med denne tjeneren, slapp ham fri og etterga ham gjelden. Utenfor møtte tjeneren en av de andre tjenerne, en som skyldte ham 100 denarer. Han grep fatt i ham, tok strupetak på ham og sa, «Betal det du skylder.» Men den andre falt ned for ham og ba, «Vær tålmodig med meg, så skal jeg betale deg.» Men han ville ikke. Han gikk av sted og fikk kastet ham i fengsel. Der skulle han sitte til han hadde betalt gjelden. Da de andre tjenerne så hva som skjedde, ble de dypt bedrøvet og gikk og fortalte Herren sin alt som hadde hendt. Da kalte Herren ham til seg igjen og sa til ham, «Du onde tjener, hele gjelden etterga jeg deg, fordi du ba meg om det. Burde ikke også du ha vist barmhjertighet mot din medtjener, slik jeg viste barmhjertighet mot deg?» Og Herren ble sint og overlot tjeneren til å bli mishandlet av fangevoktere, til han hadde betalt hele gjelden. Slik skal også min himmelske far gjøre med hver og en av dere, som ikke av hjerte tilgir sin bror. Da Jesus hadde fullført denne talen, brøt han opp fra Galilea og kom til Judealandet bortenfor Jordan. En mengde mennesker fulgte ham, og han helbredet dem der. Noen fariseere kom for å sette ham på prøve, og de spurte, «Har en mann lov til å skille seg fra sin kone av en hvilken som helst grunn?» Han svarte, «Har dere ikke lest at skaperen fra begynnelsen av skapte dem som mann og kvinne, og sa, «Derfor skal mannen forlate far og mor og holde fast ved sin kvinne, og de to skal være én kropp.» Så er de ikke lenger to, de er én kropp. Og det som Gud har sammenføyd, skal mennesker ikke skille. De spurte ham, «Hvorfor har da Moses bestemt at mannen skal gi kvinnen skilsmissebrev før han kan sende henne fra seg?»
Han svarte, «Fordi dere har så harde hjerter, har Moses tillatt dere å skilles fra konene deres. Men fra begynnelsen av var det ikke slik. Jeg sier dere, den som skiller seg fra sin kone av noen annen grunn enn hor, og gifter seg med en annen, han begår ekteskapsbrudd.» Disiplene sa da til ham, «Er det slik mellom mann og kvinne? Er det bedre ikke å gifte seg?» Men han svarte, «Dette er noe ikke alle kan ta til seg, men bare de som det er gitt. For noen er evnukker, fordi de er kommet slik fra mors liv. Andre fordi mennesker har gjort dem til evnukker. Men det er også noen som har gjort seg selv lik en evnukk, for himmelrikets skyld. La den som kan ta dette til seg.» De brakte små barn til ham, for at han skulle legge hendene på dem og be. Men disiplene viste dem bort. Da sa Jesus, «La de små barna være, og hindre dem ikke i å komme til meg. For himmelriket tilhører slike som dem.» Og han la hendene på dem. Så dro han bort derfra. Det kom en mann til ham og spurte, «Mester, hva godt skal jeg gjøre for å få evig liv?» Men Jesus sa til ham, «Hvorfor spør du meg om det gode? En er den gode. Men vil du gå inn til livet, så hold budene.» «Hvilke?» spurte han. Jesus svarte, «Du skal ikke slå ihjel. Du skal ikke bryte ekteskapet. Du skal ikke stjele. Du skal ikke vitne falskt. Du skal hedre far og mor, og du skal elske din neste som deg selv. Alt dette har jeg holdt», svarte den unge mannen. «Hva er det da jeg mangler?» Jesus sa til ham, «Vil du være helhjertet? Gå da bort og selg det du eier, og gi det til de fattige. Da skal du få en skatt i himmelen. Kom så og følg meg.» Men da den unge mannen hørte det, gikk han bedrøvet bort, for han eide mye. Jesus sa til disiplene, «Sannelig, jeg sier dere, det er vanskelig for en som er rik å komme inn i himmelriket. Ja, jeg sier dere, det er lettere for en kamel å gå gjennom et nåløye enn for en rik å komme inn i Guds rike.» Da disiplene hørte dette, ble de helt forskrekket og spurte, «Hvem kan da bli frelst?» Jesus så på dem og sa, «For mennesker er dette umulig, men for Gud er alt mulig.» Da tok Peter til ordet og sa, «Hva med oss? Vi har forlatt alt og fulgt deg. Hva skal vi få?» Jesus sa til dem, «Sannelig, jeg sier dere, når alt blir født på ny, og menneskesønnen sitter på tronen i sin herlighet, da skal også dere som har fulgt meg sitte på 12 troner som dommere over Israels 12 stammer. Og enhver som har forlatt hus, eller brødre, eller søstre, eller far, eller mor, eller barn, eller åkrer, for mitt navns skyld, skal få mangedobbelt igjen og arve evig liv. Men mange som er de første skal bli de siste, og de siste skal bli de første.»